Hei, Carl! Det er bare meg! Hva sier du det, du? Jeg skjønte jo, vet du, du er det eneste jordskjelv jeg vet om som tar av seg på beina. Da jeg vokste opp med Mot det brøstet, var Nils min favorittkarakter, som han sikkert var for mange andre. Men etter hvert som jeg ble eldre, har jeg forstått at det er én karakter som står over de andre, og det er Carl i Reverud. Carl er virkelig en tidløs karakter. Han er smart, reflektert og en streber, drevet av et desperat ønske om å bli best. Det er bare det at det går så bra her nå at jeg driter i alt. Men folk husker ham først og fremst på grunn av de plutselige og eksplosive sinneutbruddene. Og best av alt er det når Carl kommer med harde fornærmelser eller sarkastiske svar. Det er bare meg! Ja, det sa Hitler også når han gikk inn i Polen. Så her har jeg samlet de beste øyeblikkene hvor Carl er savage. Han Nils, han er liksom så troskyldig, han. Men han må bli kvitt det der kompleks om at han skal eie mora si. På 10. plass har vi episode 7, sesong 2, Fingrene med karer. I denne episoden har Elna møtt en ny mann, for øvrig perfekt spilt av Benny Borg, og Nils er ikke så veldig glad for det. I starten er han bare bekymret fordi han ikke får tak i henne. Jeg er bekymret for mamma, ikke sant? Du har ikke svart på telefon på flere dager. Jeg begynner å bli redd for henne. Jeg har vært redd for mora di helt siden første gang jeg så henne. Men etter hvert blir han veldig overbeskyttende og vil ikke ha noe med den nye fyren å gjøre. Jeg tror han er en dust. Det topper seg når Elna kommer på besøk i slutten av episoden, og Carl prøver å fortelle henne at Nils tar det litt tungt. Når Elna sier at hun ikke har fått leve sitt eget liv, svarer Carl på en måte som bare han kan. Jeg har jo aldri fått leve mitt eget liv, jeg. Nei, har vel hatt nok med å ødelegge andres. Vi skal ikke grille litt i hagen, da. Du, der! Der sa du faktisk noe klokt. Den neste på lista er hakket styggere. I Fyr og flamme er den andre episoden i den 8. sesongen, og selv etter så mange år har Carl fortsatt mye på lager. Dette er en klassiker hvor gjengen i Bjerkeveien 12 skal grille. Det starter med at Carl og Målfrid skal kose seg en helg, og Målfrid foreslår en tur på stranda. Men Carl er ikke så veldig interessert. Dessuten er det jo ikke noe strand, det er overfylt i greia her nede. Med sånne, det er det verste jeg vet, med sånne skrikerunger og halvfeite husmødre. Æsj. Og toppløse ungjenter i bare tangaen. Og hvor er det da? Så kommer tema grilling opp, og det er mer interessant. Men når Elna blir dratt inn i det, kommer episodens beste replikk. Min mora, de er ikke velkommen hit til grilling. Ikke noe i hvert fall. Måtte i så fall være for hvis du la seg opp på grillen. Nei, du kan ikke det! En fantastisk kommentar som bare blir mer grusom jo mer du tenker over den. Hei, hei, Carl! Se her, ja. Her er barneselskap i full gang. Som regel er det Nils som får det verste av Carls sinne. Men når Nils blir syk, er det andre som får høre det. I hvert fall en stund. Nils har dyttet i seg Simon og cola hele kvelden. Du, det der er tredje posen du spiser i kveld, altså. Nei, ikke tull, da. Du har vel sukkerbelegg i hele munnen, du, da. Nei, det er bare å skylle med cola, jeg vet du. Og får tilsynelatende problemer med hjertet. Der! Ja! Der er jo hjertet der! Når det endelig kommer noen fra ambulansen, får de høre en av Carls lite skjulte fornærmelser. Altså, her er fin hjertet i takk. Hva driver dere med? Stopper og spiser på McDonald's? Inne på sykehuset får imidlertid Carl vite at Nils ikke var så dårlig som han trodde. Og ting går tilbake til vante former. Men det som irriterer meg er at det så alvorlig ut. Ja? Ja, skjønner du ikke det? Jeg trodde det var hjertet, ikke sant? Jeg var helt fortvilet da jeg kom inn på sykehuset. Stod ut av våre greier og greier. Tenk deg selv, det er snør og tårer, renner og alt. Så kommer en legetulling og sier at du har overdosa på barnetimet godt. Tror du jeg føler meg dritig ut av, eller? Ingenting kan du gjøre ordentlig. Absolutt ikke. Det er bare tull. Alt sammen. Ja, her var det jo kos. Det er ikke Orientekspressen akkurat. Etter at Carl har vært på reise til København, er han nødt til å ta nattoget hjem. Og der får han et møte han sent vil glemme. Er 3,80 her? Nei, men 1,90 Stumperud var her for et øyeblikk siden. Etter en kort prat presenterer grossisten Leif seg for Carl, og forteller at han driver for seg selv. Svaret til Carl er et jeg vrir meg i latter av hver gang. Det er Leif! Ja, det er Leif Lorang Lund! Grossist! Ja, det er fint, det. Ja, jeg driver for meg selv, det, skjønner du. Ja, vel. Hadde du kjøpt deg en deodorant, så kanskje du hadde drevet med noen andre også. Hva tegner han deg? Tegner han deg, for å se? Nei, ikke meg. Kom igjen, da! Nei, du misforstår, du skjønner. Husker du den gangen, Carl? Og jeg tok et bilde av deg.
da du hadde oppdaget at det var mus ute på kjøkkenet? Igjen kommer en av de beste kommentarene fra en av de siste sesongene. Nils har fått en kollega på superen til å tegne Carl, og Carl er mildt sagt ikke særlig fornøyd. Ja. Det er sånn du ser ut når du er sinna. Har du hørt sånn jævla tull? Ja, det er sant det. Det er sant! Hva som er sant? Det eskalerer raskt, og en etter en kommer for å ha en mening om bildet. Når Elna hopper inn i samtalen, sporer det over til å handle om hva som er stor kunst. Det må være en stor kunstner som har gjort dette her. Stor kunstner! Carl går da for å hente et skikkelig kunstverk, hvorpå Elna er usikker på hva som er opp og hva som er ned på bildet. Og svaret til Carl er bare toppen av kransekaka. Det er det jeg kaller kunst. Ja, ja, nei, det er jo ikke lett å se hva som er opp og ned på det der. Nei, det er ikke på deg heller. Jeg hisser meg vel ikke opp? Det gjør du vel. Jeg kjenner deg, vet du, når de der svære blomkåløra dine begynner å blinke. Da er du hissig. Det er en rolig morgen rundt frokostbordet, helt frem til Målfrid begynner å prate om TV-innsamlingen. Hva sa du for noe? TV-innsamling? Er det det nå igjen? Det er jo det hele året. Og det er alt som skal til for å få fram en rant fra Carl. Når folk går etter pengene hans, blir han til en moderne Ebenezer Scrooge. Eller Onkel Skrue, som Nils ville sagt. Til redningsskøyta Erik By. Unnskyld, jeg gir ikke være med på å spleise på båten hans, vel? He? Dette er ikke Carl på sitt mest savage, men disse øyeblikkene sitter spesielt høyt for meg, fordi den viser noe av kynismen Tore Ryen fikk fram imot det brøstet, og som gjør serien annerledes enn mange andre. Den tør å være litt spisset og si ting som folk tenkte da, og som mange folk fortsatt tenker. Jeg gir en formue til miljøet hver dag, vet du. Nei, det gjør du ikke. Gjør jeg ikke det når jeg fyller bensin, herregud? Da betaler jeg jo miljøavgifter, så det der kreditkortet mitt holder på å smelte. Jeg betaler med penger som jeg allerede har betalt skatt av, som for øvrig er så høy at den nærmer seg ran, ikke sant? Så er det allerede øremerket penger til miljøet. Unnskyld at jeg spør, men hvor mye miljø er det da? Høydepunktet kommer litt senere, når Carl tar telefonen. Beklager, men her er det ikke noe å få. Her er vi kunk, fallitt, kaputt. Kunk, skjønner du? Jeg skal holde innsamling til meg selv igjen og redd Carl-aksjonen. Og hvor mye har du tenkt å spøtte i kassa der? Kan du fortelle meg det, din jævla råttende blodsuger? Her! Skål, her. Tenk at vi skal til Roma, Carl, hæ? Sånn uten videre? Uten videre og uten videre. Vi skal jo ned og feire at Carl har litt suksess, da. Carl har alltid vært seg selv lik. Men det er når han virkelig begynner å tjene penger at de verste sidene hans kommer frem. Lenger ut i serien blir Carl, skal vi si, litt høy på seg selv, og mer snobbete. Hotel Cavalieri? Ja, ja, er det det beste da? Har de ikke tårnsvitte? Hva er dette for slags hotell da? Ja, men er det sånne gullkraner på badet der da? Når Carl og Målfrid skal på tur til Roma, insisterer Carl på at de skal reise på business class, selv om Målfrid ikke er enig. Carls siste replikk oppsummerer greit hva han synes om folk som ikke er i hans klasse. Hva? Et øyeblikk er det jo, det er nødvendig. Har du reist på turistklasse noen gang, eller? Det er trange seter, sånn det fæle, svette folk som sitter og fiser hele veien. Ja, men det er jo derfor de drar for gardinet. Så dande folk skal slippe å se den gøra baki der. Hallo, ja. Altså, jeg skjønner at folk skal ut og handle julegaven. Hvorfor alle gjør det akkurat samtidig med meg, da? Nummer tre kommer fra en skikkelig klassiker av en episode. Jeg kan ikke se for meg en bedre kombinasjon enn Carl Reverud og jul. Det er virkelig to rake motsetninger som kolliderer. Jeg synes det er noe sånn deprimerende med hele jula, ja. Og det blir selvfølgelig ikke noe bedre når man kommer inn på tema julegaver. Du, da skal du få kopi av ønskelista mi. Vær så god. Jøsse, nå var dette for deg. Dødehavsrullene. Når Carl omsider har kommet seg gjennom juleshoppinga, har han åpenbart fått nok. Noe som ikke kunne vært mer tydelig enn i denne tiraden. Og som vanlig har han spart den beste kommentaren til slutt. Her skulle jeg ha et par handsker til Målfrid, og så kommer det en gammel krakilsk kjæring og slår meg i huet med paraplyen sin. Det er kø her, skjønner jeg. Jeg står bare forbi han der tullingen i julenissedrakt, som sitter og plager vett av alle som går forbi. Ja, ja, god dag, god dag. Hvor gammel er du da? Nå skal du bare drite i over 40 år. Og så er det å komme seg ut igjen da med en sånn der snørrunge som henger i frakken din og spør hvor mora hans er. Du har overkjørt. God jul. Hva er det du tror det er? Dronning Sonja? Nei, dette er den typen dronning Elisabeth bruker. Så da er dette her prins Charles dette her da? Hvis du bare har sett en episode av Mot i brøstet, så bør det være denne. I del 2 av Høye bølger får vi se gjengen dra på krus til Karibien,
Og dessverre for Carl blir Elna med. Ja, nå er jeg klar til å dra, jeg. Her er det rett og slett vanskelig å velge, for Carl lirer altså den ene kommentaren etter den andre. Så hjelp meg med kofferten da! Ja da, herregud da! Jævla maser med frem! Hva du har oppi denne kofferten her da? Blindpassasjerer! Henry? Ho-ho! Nei, men for faen da! Du må ikke skrike sånn! Det er jo ikke tåk her inne heller! Men jeg tror min favoritt er når Elna kommer ned, helt kledd i grønt, og Carl finner en lite flatterende sammenligning. Nei, men se der, der har vi jo tante Grønn nå, jo. Hva syns dere? Du, unnskyld at jeg spør, men hvor fikk du tak i den parabolen der, da? Du kan ikke dra sånn, vet du! Og hvorfor ikke det, om jeg tør spørre? Hvorfor ikke se på deg selv? Du ser ut som et jævla helikopter! Hva er det som plager deg da, Nils? Nei, det er han der teite bestyreren bort på Super, da. Ja, hva er det med han, da? Han er etter meg. Ja, han kjekker. Så har vi endelig kommet til toppen. I denne legendariske episoden har Nils et litt ublitt møte med den nye bestyreren, populært kalt Skinke-Hitler, og er ganske nedfor. Men Carl gir ham noen gode råd, og ting ser raskt mye lysere ut. Helt til Nils kommer hjem mens Carl sitter og leser. Det er tirsdag i dag, vet du, og det betyr Donald-dag. Carl prøver rolig å holde ting under kontroll. Men du, vet du hva? Nå skal du holde kjeft, du vet. Ja. Men det varer ikke lenge før spektaklet fortsetter. Hva er det for noe? Må du kommentere alt mulig? Nei, jeg gjør ikke det, skjønner jeg. Jeg driver og studerer kartet her. Studerer kart, du? Ja, over Andeby. Og det tar selvfølgelig helt av når Nils oppdager hvor pengebingen ligger. Har du sett på makene? Tenk å legge pengebingen oppå deg. Da ber du om juling, ikke sant? Se her, Carl. Nei, jeg sitter jo her. Jo, men ta og se her, da. Nei, ja, hva er det? Ja, men se her nå. Du kan se at Carl prøver å holde seg rolig, men til slutt går det bare ikke lenger. Det skulle ligge der, ikke sant? Hva da? Pengebingen, vel? Pengebingen for svarte sving! Den driter vel i den, jeg! Da sitter jeg og leser, og så kommer du fisen inn her og prater og kjaser om Andeby og pengebinger og tull og tøys. Nei, men just da, er du ikke enig? Det har vært mye bedre hatt enn her, vet du. Ja, jeg er helt enig. Ja, er du det? Ja, jeg er så stiv. Jeg skjønner jo ingenting. Jeg driter, jeg sier jo, jeg driter i det. Det spiller ikke noen rolle for noen menneske.